For oss så var det kjempegodt å få ungene tilbake. Barnehagen er en viktig arena for unger, både sosialt og språklig. Og det er her de har vennene sine. Da trenger han sånn og sånn. Nei, litt sånn og vaskt sånn. Og så skal jeg sånn og vaskt sånn og sånn. Ingen syke skal være i barnehage, hverken personell eller unger. Vi har fokus på hygiene, og vi har styrket renholdet i barnehage. Vi har òg delt inn i mindre grupper med faste voksne og faste lokaler for å unngå kontakt mellom personer. I tillegg har vi da redusert åpningstid, og så har vi òg f.eks. bringe og hente situasjon som nå foregår ute. For ungene er jo dette litt rart. For det er klart at når vi setter i verk tiltak med at de har én og to voksne å forholde seg til, så vil det være voksne der som de ikke kan ha den tette kontakten med som de har hatt før. Og det kan være en utfordring for en ett- og toåring å forstå. Vi gleder oss nå til at flere unger kommer til barnehagen. Vi går ei lysere tid i møte. Vi skal være mye ute, vi skal være mye på tur. Og vi håper at temperaturen skal stige fra 7 grader.